Boxing. Hva i helsike er du holder på med, Runar? Kasting av røde steiner! Det der vil jeg også prøve. Kjøs benyne for et bruk. Ja, han der Runar er jo hjerneskadet. Ja, jeg liksom bare brvim, hele tiden. Er dere med på dusen for å fikse babes? Gi meg beskje. Du er det utenfor, din kukostkokk. Nei. Fuck you. Er du stig fissrektum? Bø. Penis. Føler du svimmel? Jeg tror jeg er ferdig å bli homofil. Slutt å gi folk granatsjokk, Runar. Du får flere til å søke ly i hula til homsegekkoen Svein Adolf. Ja, men det er et fucking rødstein. Åja, så det er sånn en neger ser ut. Jeg får ta og slå negeralarm med en gang. Vi kommer alle til å dø. Det er bare å ta selvmord med en gang, folkens. Copy that. Initiating mass suicide. You okay, bro? Ja, jeg er klart at selvmord aldri ser røde steiner igjen. SDK tar siste runk først. Vi snakkes. Hva er du vil med meg, din homo sapiens nudist? Jeg vil kneppe deg. Har Svein Adolfen hypnotisert deg til å tro at du er homofil? Gjør det her. Fitt i anus. Nei, sjå. Hva? Vi er på kollisjonskurs med en øy. Er selvmord i gang, eller? We're gonna sink the vessel by crashing it into that rock. Oh, nice. If the impact doesn't kill you, you'll probably drown or get eaten by a shark. Oho, jeg gleder meg. Den var skuff. Det krasjet der var soft shit, for å si det mildt. Ja, nå fløy jo dessverre han negeren sin vei, men vi kan jo fremdeles prøve å ta selvmord likevel. Var liksom i moden. I failed you guys. There will be no suicide today. The good news is, I found out what was wrong. There was some sperm in the engines. Guess we all know who to blame for that. We'll make another attempt. Ingen døde. Skuffenes. Åh, er det deg, pappa? Vel, hva i helsike som har skjedd med deg nå? Jeg har fått rosa hår både rundt tissefanten, i anus og på kukhodet. What the fuck? Nei! Kom tilbake, ballefar! Høhø, se på de dumme potetpenisene der. Oi, shit, der kom det en til neger. Now there's two of them! Holy fuck! This calls for immediate action. Betyr det at vi skal ta selvmord likevel? You bet! Så sinnssykt skuff! Jeg hater livet mitt. Oi, jeg tror vi skal ta selvmord likevel. Runk en krabbe. Ok, folkens. Planen er å detonere en atomeksplosjon som skal sprenge håren ut av anusen på alle og enhver. Den er grei, kapten Kuk! Hulen geit, rødsteiner! Hvis du ikke subscriber til channelen min, så kommer denne personen på døra di og gir feil mat til gullfisken din.